Ja, hei igjen, venner. Det er kjekt å se at det er noen som har lyst til å høre enda mer om piratradio i Stavanger. For det blir det i dag også, selv om jeg lovte at det skulle være slutten nå. For det er jo alltid noen glemmer da. Og så fikk jeg jo et spørsmål på Facebook om jeg ikke kunne si hvem de forskjellige radiopiratene var. En slags sluttekst til hele serien. Jo da, det kan jeg gjøre, klart det. Men jeg må først få meg litt kaffe. Ja, nei, jeg kan jo begynne med et par glemte historier. Jeg snakket jo om Odd Jørgen Eide, Studio 102, som holdt til i Niergade. Han jobbet jo på et av byens hoteller, han som nattportier av og til. Og det de gjorde på mange av hotellene i byen, det var når piratsendingene begynte, så skrudde de radioen fra NRK over på piraten, for dette, det var jo musikk, det var det jo aldri på NRK, så gjestene på hotellet hadde jo mer lyst til å høre på piratradio. En av diskjockeyene på dette hotellet, Nigel Day, kalte han seg for, hørte dette. Så kom han i snakk tilfeldigvis med Odd Jørgen, som da fortalte at han ikke bare visste hvem som sendte det han hørte på, men han drev og sendte det han også. Så ble de enige om at han, Nigel Day, skulle lage et program for piratradio i Stavanger. Og det aller første, det ble av en eller annen grunn kalt for Studio 69. Jeg vet ikke helt hva for det navnet ble valgt, men det var i hvert fall det de første sendingene. Den første sendingen til Nigel Day ble hettende. Men du vet, Odd Jørgen, han kalte seg jo for Studio 102. Akkurat årsaken til det vet jeg heller ikke. Jeg vet ikke hvordan han sendte på ca. 102 MHz, men jeg kan... Ja, ja. Årsaker er ikke så viktige. Nigel Day lagde i hvert fall et program for Odd Jørgen også, for Studio 102. Og det ligger nå på YouTube. Søk etter Piratradio Stavanger Studio 102 Nigel Day, så finner du det veldig bra, og det er det eneste vi har på nettet som er i stereo. Det første programmet hans, det har vi dessverre ikke klart å finne. Det er mye programmer som har kommet vekk gjennom, ja, det er jo mange, mange år siden. Egentlig nesten utrolig at Norge har overlevd så mange år. Så er det en sending som er litt spesiell, som jeg har lyst til å fortelle om. Det var etter at Riskel og Televerket hadde forsynt seg grådig av utstyret vårt. Så var det en uavhengig radiopirat. Jeg trenger ikke si hvem han er, jeg kan jo heller komme tilbake til det. Det er han ghostwriteren som skal skrive bok her, hvis han da finnes det. Etter at det var blitt tatt vanvittig mye utstyr, om han hadde lidet igjen, så lager en radiopirat et program på en kassett, og setter kassetten i en kassettspiller med auto-revers, auto-repeat. Går sånn frem og tilbake, frem og tilbake. Lager til en svære batteripakke, og heiser senderen, kassettspilleren og batteripakken, alt sammen opp i flaggstangen på Byhau-kaféen. Der er det jo bra utsikt. Og det var der han satt med to tomflasker og gjorde akkurat så Warriors. Dere husker Warriors. Warriors, come out and play. Her sier radiopiraten, Riskel, kom ut og peil. Men det gjorde han ikke. Så over 12 timer etterpå så hørte du sånn, Riskel. Så stoppet det der. Jeg hadde jo trodd at den sendingen ville bli peilet da, men i stedet for så kunne piraten bare dra opp, heise ned senderen og bruke den om igjen. Tapte ikke kassettspiller eller noen ting. Så det gikk jo bra. Utrolig bra. Det var jo litt morsom den sendingen. Så var det spørsmålet hvem alle disse piratene var. Jo. Jeg har jo da, man begynner helt fra begynnelsen. Først ute var Radio Jammerdalen, det var Odd Christian Øvestad og Sveinung Sunde.
Senere så fikk vi Radio Saksamarka, det var Rolf Pedersen. Enda en del senere ble det foretatt en del musikksendinger, bare musikksendinger. Og det er det nok så mye jeg som står for da. De blir sendt på natten, etter avtale med folk på walkie-talkie som har lyst til å høre spesielle plater, så setter man seg på å spille den midt på natten. Rente med at det var liten grunn til å tro at televerket skulle finne ut av det, så rente ikke med at det var noe særlig fare for å bli tatt. De sendingene har jo egentlig ingen verdi når det gjelder kampen mot NRK-monopolet. En teknisk feil gjør at dagens kaffeblogg må deles i to deler. Velkommen til del 2 av kaffeblogget. Nei, kampen mot monopolene, den startet jo da i 1980, sensommeren. Og det var da altså jeg som var Happy Radio. Robin Kirkhus var Radio Klassisk. Ganske fort etter kom en nabo som heter Leif Arne Moy Nilsen til. Han startet som Radio Baltus og fortsatte siden som Radio Fiasko. På Randabergsletten så hadde vi to brødre, Jarle og Kjell Hansen. Jarle, han var Radio Chevy, og broren Kjell, han var med og støtte opp om teknikken så godt han kunne, og var faktisk ganske flink, så skal ha stor ære for det. På kanten til Byhaugen, der hadde vi da en som ikke var aktiv pirat, men han var veldig, veldig god å ha. Det var, ja, verden var den hette, Terje Skjevel, nei, det var ikke det. Tok i hvert fall opp omtrent alt vi sendte. Uten det så hadde vi ikke hatt noen ting på YouTube nå. Så det er en person som er veldig verdifull. Og så litt lengre ned i sentrum så hadde du da altså Studio 102, det var Odd Jørgen Eide. På Stokka, der hadde vi brødrene Søyland, som var med og gjorde en hele masse ting. Blant annet Dag Magne Søyland, han tok jo opp masse av de siste sendingene våre. Så også en viktig person når det gjelder piratradiohistorien. For ellers hadde vi ikke hatt blant annet den siste sendingen vår. Det er Dag Magne Søyland som tok opp. Var det de som var med og lagde programmene da? Trygve Stafseth var Freddy Koma. Det var Knut Johan Ries. Kameraten hans Erlend var med litt her nå, uten at han kalte seg for noe spesielt. Ja, så var det, det var en god del som var med og lagte disse programmene. Og ja, det er ikke alle som har lyst til at vi skal offentliggjøre navnene disse. Det burde jo være en ære egentlig for alle, men det er vel egentlig noen. Det er noen som ikke føler at det er helt det rette å bli assosiert med. Men morgenmannen Bjørnar, du må ikke skjemes. Bjørnar Berg, du var helt fantastisk i den rolle som Eddie Shoestring. Så du må ikke skjemes. Det samme gjelder for så vidt kameraten hans, sykepleieren Bjørn Egeland, du var jo også en ganske bra pirat der på taljesendingen. Du må heller ikke skjems. Rolf Pedersen, han skjems jo aldri da. Bortolf, det var Øystein Helgeland, for øvrig ikke i familie med meg. Han var nærmeste nabo til Kjell Riskel, så han kunne jo da se peilebilen hele veien fra soveromsvinduet sitt. Så han kunne jo da på walkie-talkie nøyaktig forteller oss hva tid peilebilen var ute og inne. Det var veldig god informasjon å ha. Ja, var det noen flere da?
Det var en rar stemme som kalte seg for Ferdinand. Det var en sånn litt forvrengte stemme. Det var faktisk meg, hvis noen lurer på det. Koma Knut Johan Riis har jeg nevnt. Balstus og Fiasko. Og, ja, jeg har vist nevnt alle nå, jeg tror det. Aldri sier aldri. Det kan godt være jeg har glemt noen. Jeg har helt sikkert glemt noen. Det var jo så sinnsvagt mange som var med i en periode. Men, ja, så vel at han... Leif Arnemo Nilsen, han drev Radio Fiasko, og der hadde han jo Bengt Mikkalsen med seg som programleder flere ganger. Radio Sauda, det var Leif Arnemo Nilsen, og det var meg. Radio Sandnes, det var Rolf Pedersen, og det var meg, og det var Leif Arnemo Nilsen. Ja, nå tror jeg at vi har alt. Jeg får ikke tid til noen sang i dag. Kom, er det noe jeg har glemt, så kommer jeg tilbake til det i morgen. Så får vi begynne å snakke om vanlige ting i denne kaffebloggen. Ha en riktig god dag, for nå er det ikke tid til mer her. Men vi kan selvfølgelig ikke slutte uten å vise Norsk Fargeradio i sitt studio. Her er han. Norsk Fargeradio har startet en ny piratradio-nettside. Adressen er siddesradio81.org. Den anbefales på det aller varmeste. siddesradio81.org. Her er noen forslag til YouTube-kanaler du kan abonnere på. Om du abonnerer på min hovedkanal som heter Arild Helgeland, får du litt av hvert, men ikke videoblogger. De finner du på denne kanalen som heter Arild Merida Helgeland. Der finner du videoblogger og en god del andre ting. Om du er interessert i været og dagliglivet i Spania, abonnerer du på ETV Tempo Merida. Hvis sykkel er det du liker, og du har lyst til å se Merida sett fra sykkel, abonnerer du på BC Merida. Har du lyst til å se gamle ETV-programmer, kan du tegne abonnement på ETV Stavanger. Jeg vil anbefale et abonnement på Enigma Vektor. Her er det mye fornuftig og mange gode motorsykkelvideoer. Gabrielsen konto inneholder masse videoer fra bussen og kan absolutt anbefales. Ellers så kan du følge mine forskjellige kanaler på Twitter. Følg meg på Twitter. Alle videoblogger finner du på arild_blogg. Daglige værblogger og litt om livet i Spania finner du på merida_turist. Alle sykkelturer finner du på bc_merida_. Oversikt over alle blogger finner du på tvarild_live. Alt annet finner du på arild_helgeland. Jeg vil også anbefale å følge Enigma Vektor. Du kan se våre TV-sendinger direkte på livestream.com/aetv Merida.